Hei, og velkommen til Stormen bibliotek. Jeg heter Elin, og i dag så skal jeg lese en bok for dere. Og musikken til denne boka, den det Bodø Rhythm Group, eller BRG, som har laget. Boka, den heter «Du tror det ikke før du får se det», og hun som har skrevet den heter Ingeborg Eliassen, og bildene laget av Hilde Hodnefjell. Denne boka, det en ordentlig spennende fortelling, på rim til og med, om alt det merkelige som kanskje kan skje på kjøkkenet når du egentlig skulle ha søvet. Denne boka, den tror jeg den aller lengste boka vi har i biblioteket vårt. Skal dere se? Og skal dere få se her? Se her! Så mye bok det! Du tror det ikke før du får se det. Jeg våkna av lyder og lista meg ned. Men tror nesten ikke det jeg får se. For under den stripete kjøkkenmatta, der snorka den sjeløyde nabokatta. Men det ikke det verste. For i karmen bakom ei blomsterpotte, det sitter ei nærsynt ørkenrotte. Ved sida ligger en gammel gjøk, og knaska på mais og blomsterløk. Men det ikke det verste. For på komfyren ligger det en diger lort. Og den må det være ku som har gjort. Men det ikke det verste. For i gardinen henger en maur og dissa, og på gulvet sitter en kvalp og tisser. Mens en liten gul og grønn undulat har tatt seg en blund på et bløtkakefat. Men det ikke det verste. For i grøtgryta ligger en klapperslange, og drøm så søtt med et i fanget. En rasende, kaklende fransk papegøye romster og skramler med kjøkkentøyet. Men det ikke det verste. For en edderkopp spinettet sitt rundt en tallerken med tørre pomfrit. Mens en raggat liten og brun bavian vasket sin rumpe med torsketran.
Men det ikke det verste. For på benken vår står en nybarbert sau og kaster med lasso av hoppetau. Han prøver å fange en kransekake, men får bare napp i en sølvlysestake. Men det ikke det verste. For 150 små blomsterlus har laget basseng i et melkekrus. De hoppet og sprutet og plasket og skvettet og gnikket seg tørr med våtservietter. Men det ikke det verste. For i oppvasken badet en voksen sel. Han dusja sin kropp med vetemel, men steppenes konge, ei rufsete løve, dansa sin tango i vetemelstøvet. Men det ikke det verste. For ved bordet vårt sitter en poklott kamel og speiler seg selv i en kaffekjel. Ved siden av sitter en gul elefant. Ja, du tror det vel ikke, men se, det sant. Nå lener hun seg tilbake i stolen og blåser bort smuler fra sommerkjolen. Men det ikke det verste. For innerst, i øverste kjøkkenskuffen, står en giraff og gnæg på loffen. En spretten, kortfota islandshest, pynta i rød-oransje redningsvest. Og en lodden, rappfota pandabjørn. Løp om kakk med ei kongeørn. Men det ikke det verste. For blant fiken og dadla og mandelspon, sett en godt kamuflert kameleon. Han bruker sitt eget forsvinningstriks og pudrer sin hale med grillkryddermiks. Nå fukter han strupen med nykokt buljong, som han spruter fra mammas parfymeflakong. Men det ikke det verste. For i brødboksen dansa en rev og en oter og holdt hverandre i sine små poter. Den ene har sjef, og den andre har lue. Og nå får begge et anfall av snue. De hosta og nys og tørka på snuta. Og gjett hva de bruker? Jo, oppvaskkluta. Men det ikke det verste.
for... Hysj! Hva den lyden vi hører? Dyrene stirrer og spisser øra. Kjem lyden fra kjøleskapet? Hvem det som ikke kan slutte å rape? Nå jeg redd. Det blir skummelt og farlig. Jeg lister meg langsomt, forsiktig og varlig. Jeg skjell og rester og hakker tenner. Vil jeg virkelig se hva som hender? Men se! Kom hit, alle sammen, og se! Her sitter ei mett lita kjøleskapsmus som har drukket seg utørst på julebrus. Men det ikke det verste. For under den stripete kjøkkenmatta. Sånn slutta denne fortellinga, men kanskje du har lyst til å dekke litt videre sjøl? Den var ganske fin, ikke sant? Vi ses! Thank you.